Det kan hende at det er, men det er det. Det er det. I dag skal vi åpne disse mini brownies. Hei og velkommen til Hogtown Media. I dag skal vi åpne disse mini brownies. Det er Disney-serie nummer 2. Så vi kan få litt sånn ulike. Og så går det an å få sånn ultra rare, som er gold da. Og litt forskjellige sånne rare. Ja, for nå er vi i Danmark, og selv om priserne her er ganske rike som i Norge, sånn pluss minus, så var dette her mye billigere enn det vi finner å få tak i Norge. Så vi valgte å kjøpe, hvor mange vi har? 7 stykk, kanskje? Vi kjøpte i hvert fall hele boksen. Ok, skal vi begynne å åpne da? Ja. Hvor mange er det vi får her kvar da? Vi får 5 hver. Ja, 5 sånne små figurer da. Fra Disney. Ok, nå skal Evelyn begynne å åpne siden. Hva tror vi hun på her? Var hun flink når hun valgte den? Tror vi hun var flink, Millie? Er hun heldig, eller? Sikkert. Og så kan du godt hende ut for samme i mange, da. Ja. Så vi får håpe vi skal få alt for mange. Vi får håpe vi skal få alt for mange like. Jeg håper jeg får Star Wars. Star Wars. Ja, for det er jo ulike. For alle her, alle får jo en eller annen form for Disney. Men her står det, det kan være enten Disney, Pixar, Marvel, eller Star Wars. Ok, kan du vise hvordan ser det ut inni når man åpner en sånn ball? Den har sånn ulike sånne her luke. Aha. Sånn at det skjer en sånn egen far. Å, vent, det er plastikk utenpå igjen. Plastikk utenpå, enda mer. Igjen. Det er så ekstra spesielle. Håper vi får i hvert fall en sånn, siden vi har jo mange. Ja. Jeg håper jeg får gull baby Yoda. Jeg starter med den. Nå her luka. Så det, vent, er det 5? Ja. 5 ulike. Jeg fikk favorittkarakteren min i Star Wars. Okay. Chewbacca. Den var skikkelig kul. Det var en ekte sånn leike med plastikken inni alt, liksom. Mm-hmm. Er du fornøyd? Ja. Hva fikk du? Oh! Spider-Man! Du fikk... Bra pakke. Heldig! Oh my god, jeg var faktisk veldig lykkelig. Jeg vet ikke helt hvem dette er. Se da. Det er sånn Bumblebee eller noe. And the wasp? The wasp. Ja, the wasp. Wasp. Hvor er kul? Wasp. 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 Det blir noe som Marvel da. Ja. Og så får vi kanskje på slutten, kanskje vi bytter litt sånn etter hvem vi liker best. Yay! Hva fikk du? Oh, Mulan! Hva så det? Jeg fikk Mulan. Det er litt søtt da, hva som går sånn. Ok, siste buksen. Jeg ser allerede hva det er. Jeg fikk... Jeg fikk et romskip. Fra Toy Story? Mekken. Ja, fra Toy Story så er det sånne grønne folk. Så det er sånne stickers vi skal... Tar du den enda lenger frem, som man ser? Så kult! Okay, og så fikk jeg også lappen av hvor mange forskjellige. Åja, da ser vi hvor mange ulike du kan få. Det er mange, eller? Ja. Oi. Det var den langeste. Ja, det får jeg ikke alle. Så masse forskjellige. Åja, så det er de ulike kategorier. Noen er liksom ultra rare, og så noen er litt mer vanlige. Jeg har fått... jeg fikk ikke Chewbacca i gull. Mm-hmm. Men jeg har fått... Ja, egentlig alle jeg har er common da. Ok. Ja, men det er bra. Det er en fin start. Billy sin tur! Ok. Er det her? Ja, du kan begynne. Hvem vil lage den først? Hvem er best? Den høres spennende ut. Ta... Denne her hadde nesten ingen lyd, så da tar jeg den av. Den? Ja, den er det er størst. Ja, da ligger den egen på den. Den er hennes. Ok, får du noe, eller? Jeg fikk noe. Ok, Millie, hva er det du har mest lyst til å få? Jeg har litt lyst til å ha Minimus ting og sånn. Minimus er veldig søt.
Ok, så Millie, du har mest lyst på Minimus. Mm-hmm. Det går også an å få bagger eller hylle. Åja, så du kan få ting til tingene på en måte. Ja, men... Ok, jeg begynner med denne. Ja. Ja, så vet jeg. Du fikk... Oi, oi, oi. Den var mistet kamera. Ok, mistet kamera. Jeg fikk... hun der fra Star Wars. Hun fikk Rey. Så hva skulle åpne? Vis. Jeg fikk hull. Wow. På den minste. Jeg får bare sånne store, altså. Thanos. Vis. Thanos. Håper at det blir en gull, eller Mickey Mouse. Please, Mickey Mouse. Mickey Mouse, ikke Mickey Mouse. Du fikk jo koffert! Åh, jeg fikk Mickey Mouse! Hva er det akkurat det du har lyst på? Nei, det var Minnie Mouse. Ja, Minnie. Ganske likt, sant? Ja, hvis du får Minnie Mouse, da. Så kul! Håper jeg. Den er veldig sant. Ja. Den er veldig sant. Ok, det her er Evelyn sin. Jeg vil lov til å åpne den for henne. Skal jeg åpne den først? Ok, nå, da er det klar. Klar til å åpne hast. Hvis vi får den toppen da. Der har vi den åpnet, vet du. En som er litt større enn det andre. Ja, det er liksom hovedboksen. Ok, da begynner vi med den. Oi. Jeg tror det er to som er større enn andre. Det er to som er større enn din og sær. Oh my god, søt lille grønn. Se hva som er. Grønn T-Rex. Jeg elsker den T-Rexen. Talking Rex, Pablo Rex. Finns alle disse her leikene i større versjoner også? Ja. Nei! Yes, hvem som fikk Minimus? Jeg fikk det! Jeg valgte faktisk den beste voksen Minimus. Jeg må få låne den. Den var kjempesønt. Kanskje vi kan bruke det? Ok. Ok, neste luke. Oi, her er det masse Toy Story. Det var, hva heter han? Woody fra Toy Story. Den Oi, oi, oi. Vaiana. Den får vi også faktisk på boksen her. Den har jeg faktisk med på boksen, når vi kjøpte. Da får vi to. Vi kjøpte det nå i sted, og i stedet for å kjøpe sånn alle de små boksene, så bare tok vi med. Så bare tok vi med hele kassen. Fordi, hvorfor ikke? Ja, vi hadde så mange da, da kunne vi jo bare tatt... Oi, det her tror jeg ikke jeg vet. Det var faktisk den jeg sa her frem at jeg ville ha. Hun gjorde det. Og nå har jeg begge spider. Ja, det er en ghost spider. Hvor er den andre spider? Ja, da har alle åpnet en, og da er vi klar for runde med åpning. Eva, din tur. Ok, nå er den åpnet. Jeg glemte å åpne den av. Kom igjen. Og man har litt muskler for å åpne disse verkene, altså. Ok, sånn. Så, jeg starter lengst vekk fra den store igjen. Der fikk jeg bil. Fra sånn der bilfil. Hva er det skulle være fra? Åh, det er fra Cars! Ja, ja, ja! Er det snøk hvitt? Snøk hvitt! Så søt! Hun var jo kjempefin da. Vi har nesten alle prinsessene nå. Ja. Jeg vet ikke navnet hans, men... Jango Fett! Jango Fett, I don't know. Jo, det er Jango Fett fra Star Wars. Så kul. Ok, to til. Neste. Hva? Hva fikk du? Var det gul? Ikke mye mus. Jeg fikk en sånn... Nei! Det var alle mus! Jeg fikk en sånn mini mus. Mini mus? Mini mus. Sånn bag.
Og du har fortsatt en tilball med mini brands. Ja, jeg kjøpte to mer enn de andre. Men også tok Alvilde og fikk den ene, så har jeg en ekstra. Ok, okay. Millie, din tur. Hva får du opp i din tur, du? Er det like hard å åpne den også? Nei, det er bare en måte jeg rømmer til. Oi, oi. Ok, blomster. Blomster, ja. Den største, da tar jeg inn på denne siden. Oh my god. Jeg ser gjennom. Nei, jeg tar den på denne siden. Jeg synes ikke var gjennom, ikke noe. Nei, jeg ser det farge. Bare trikk sånn at jeg ikke trenger å dra på. Så kult. Jeg fikk en woody flaske. Er det liksom en termos? Ja. Så søt. Går det an å åpne? Fra hva tøy skal vi? Sånn her. Kult. Ok, neste. Ja. Hva er det? Hva er det? Jeg får... Jeg fikk en pettepan fra... fra Tingeling. Neste. Da ser jeg noe rosa. Oi, oi, oi. Hva er det? Hva er det? Det er Minimushus. Ja, Minimushus! Hva fikk du Minimus her? Akkurat det du ville ha gjort. Ikke akkurat, jeg ville ha Minimus bag. Du ville ha Minimus bag? To av Evelyn. Du kan hende at du får det nå. Kan hende, kan hende. Eller Minimus bag. Eneste. Ok, neste. Jeg får håpe at det blir en minimus. Den aller siste, store. Akkurat samme som jeg. Det er BB-8. Fikk nå på siste. Jeg blir med målene baggen. Mille, ble du fornøyd til det? Ja. Du fikk jo masse fint i mine brønser dine. Ja. Hvem likte best? Det er Minimus-tingene. Minimus. Og Mikke. Og Mikke. Ja. Ok, min tur. Nå ser jeg åpne den siste, min. Og så har Ebbe en til. Ja. Ok, klare? Ok, her er den største. Da må vi ikke ta den. Da må vi spare den til sist, tenker jeg. Jeg leier på den. Den man skal åpne med. Oi. Jeg kan hjelpe deg. Neida, det går fint. Jeg liksom... Det var en god lyst. Det var kult da, med kle og alt. Ja. Han var stille. Oi, oi! Kulken! Jeg har fått to samme som hun. Han er jo veldig kul da. Ok, to. Da har vi kanskje bare en til samme som deg da, eller? Den er deg! Nei, det er rød. Jeg fikk sitt trooper fra Star Wars. Åja, nei. Det er kule. Jeg trodde det var Spider-Man. Åja, Spider-Man. Ikke helt, kanskje? Ok. Nest siste. Oi, oi! Ta noe. Samme som meg. Helt samme. Han er jo veldig tøff da. Han er det. I hvert fall i den siste, eller ikke den siste, i Endgame, da er den bra. Okay. Den siste, den største, tror vi vel? Ok, ok, den er kul. En Stormtrooper-hatt. Fra Star Wars. Det er stilig. Ja. Jeg er fornøyd, det var masse kult.
to ting fra Star Wars, to ting fra Marvel og en fra Toy Story. Da lever jeg godt. Nå har vi den aller siste minibransen. Den Emma sin, og den klar til åpning. Ok, jeg starter med det minste. Og det var en til bil. Den er alle jo ikonisk. Men jeg fikk den originale. Den er jo ikonisk, da. Jeg vet ikke hvem det er, men... Lina og Queen. Jeg fikk gulene. Åja. Jeg fikk... Åh, oh, Lisa. Jeg fikk sånn... Star Wars lightsaber. Den var jo kjempeløtt, da. Var det grønn? Ja. Aha. Det var Yoda som... Hvis jeg får baby Yoda. Åh, da er det meant to be. Jeg fikk... Enda Rey. Var det samme som Rey? Samme som meg. Samme som Rey, da. Vil du få samme som meg? Ja, vi har... Vi blir litt matching, altså. Ok, nå går jeg videre til den neste siste, og den... Ai, den er største. Elfik Mickey Mouse! Hva er det ting? En handlekorg, stakkars Millie. Du får alle mine mushandle. Og siste, den største. Åh, Millie. Fikk du faktisk? Jeg fikk. Jeg vet ikke om dette er gull. Få se. Jeg klemmer ikke. Klemmer ikke. Jo. Det er. Det kan hende at det er. Det er det. Mickey Mouse. Det er det. Gullbil. Du må vise, du må vise. Det er ikke hos er gull, men jeg vet ikke om det er gull da. Her, jo, for den er så kvalle. Bil. Kult. Du fikk mer gull også. Jeg kan se her. Den var jo kjempestil. Eva, 1-10. 9. 9-10. Det er bra. Og Millie, samme sum. 7. Eva sier... 7-10. Jeg blir veldig kjempe. Ja. Da får vi se om vi heller får bytte litt sånn nå, da. Ja. Ok, men da er vi ferdig. Det var veldig gøy. Anbefaler oss å kjøpe mini brands. I hvert fall hvis du er i Danmark. For her koster det bare 55,3 kroner for en sånn min brands. Og i Norge koster det over 100. Ja, i Norge er det mye dyrere, altså. Ja. Men det var kjempekult. Takk for at dere så på. Legg igjen en like, en tommel opp, abonner og kommenter hvis du vil se. Og så sees vi igjen senere. Ja. Ha det! Bare to lag, bare.